Ja, da begynner vi å nærme oss. Og det jeg har med, det er altså et gavekort til Peer Gynt-forestilling på Gålå i august. Er det her? For jeg tror hun har sett oss. De bor godt da, må jeg si, de som får lov til å komme til Gålå i august. Det må jeg virkelig si. Ann-Kathrin Eckhoff. Det er det. God dag, Nils Olof Bro. Så hyggelig. Det var en veldig hyggelig besøk. Et gavekort på billetter til forestillingen i august. Fantastisk. Og på Gålå. Så hyggelig. Så hyggelig å få treffe en av publikum da, allerede. Og jeg gleder meg veldig til å se både deg og din sønn. Utrolig aldri vunnet noen ting. Og så hyggelig at du har. Herlig. Tusen takk. Bare hyggelig. Så skal du slippe å fryse her. Tusen takk. Ha det hyggelig. God jul. Like måte. Fantastisk moro. Veldig, veldig hyggelig. Det er jeg ønsket meg og gledet meg til å kunne gjøre på lenge, og så kom det bare på døren til meg. Veldig, veldig koselig. Nå skal jeg glede meg i julen, og helt frem til august. Jeg tror hun ble veldig glad. Jeg ble i hvert fall veldig, veldig glad over å leke julenisse uten skjegg og en uke før jul. Så god jul til alle.